Da er noe de som sier om igjen. Men alt for få så sier kom igjen. Da er noe de som veier for og mot. Så bare drit i vær og bare syng i vei. Og her kommer vi, og her kommer vi. Skal få til det umulige. Og vi må gjøre. Det var en fantastisk opplevelse. Det er veldig få plasser som har den bredden som denne festivalen har. For først så har du for alle aldre er der en veldig fine familiefestival. Her har du noe for ungene, for tenåringer, for ungdom og for voksne. Og en enorm vennlighet. Fantastiske vennlighet. For her er bare helt fantastisk. Her har vi hatt med oss guttene. Og så ble vi kjent med noen kjekke folk som dro oss opp her. Og de sa at det var en utendørsfestival, og så det går ikke an. Men det gjør det. Det er utrolig gammel. Når de ikke vet, da er nok av de som teller på tall. Tautra er en fredelig og idyllisk øy med flott natur. Og jeg tror mange familier og foreldre opplever at ungene sine storkoser seg her på Tautra i fire dager, mens festivalen holder på. Heng med kule folk og hørte bra musikk og ja, bare ha det kult. Det er jo ganske chill å være på MIG da. Bare slappe av og ta livet med ro.